what do I fucking get for doing this? Oi! Okay. Yeah, what do you got? OMS. OMS, yeah. Det var veien, boss. Ikke sortert, men vi har masse kule lys da. Og de jo litt kule. Fann, det her bomull eller noe. Men jeg tenker det jo kult hvis vi har jævlig mye løv og gress og sånn, ikke sant, inne på den plassen. Og så kan vi legge de litt sånn under mosen og under gresset vi finner, sånn det lyser opp på en måte på bakken nå, ikke det kult? Mhm. What do you fucking get for doing it? Oi, oi, oi. Det jo sin egnes. Jeg lurer på hva det har over da. Nei! Nei! Ikke hver dag, men når vi skal spille musikkvideo, så må vi ha props. Og det det naturen som provider alltid. Fondering av terreng for musikkvideoer, og så finner vi faen meg en grotta. Vi går rett under husene her. What do you fucking get for doing this? Her kan vi jo spille inn shit. Ja, altså her er det jo allerede lyskjede fra før, vet du sant? Og så bare slenger på det vi har, så blir det knallfett. Fint for drona å fly opp. Masse klipper overalt. Og så løper vi inn igjen. Vi kan ta kull, og så kan vi gjøre en spille av det her sånn. Filmen her, og så bam, kutt over til at vi er med trær og... Bøtter og kongler, og se her er det jo en god del... What do you all fucking get for doing this? Where will they take us? This is where you live. It's the house where we're in their living room. Oh, that's so... Ja, da spiller den. Welcome to tiny houses. Tiny houses, tiny houses, yeah. Today, we are here at the Ericsson Strand, meeting up with Jesper Murphy, who lives in a rather tiny house. Yeah, no, I've been living here for about 6 years now. It's nice because the rent's not that high. It's never far to the toilet. Which comes in handy every once in a while, you know what I mean? Can you show us around here? One of the good things is I've got a pretty big garden in it, yeah. Mm. Go for a swim once a month. It's important, you know, keep clean. Mm. Sometimes I use a pier over there, you know, if I'm feeling a bit exhibitionistic, I suppose you could say, yeah. So, you know, I just leave my clothes in there. I walk over, you know, in a God's jumpsuit, as they say. And... No windows. No, well, you know, I know what it looks like outside, yeah. So it's not that important, really. Yeah. What model is it? What do I fucking get for doing this? I'm not sure, it sort of just came with a house, really. You got spiders in there. Well, I got spiders everywhere. Mm. I do not rent the indoor area, unfortunately. So what do you rent? Nothing, really, no. Really. I just sort of shelter around, as they say, you know. Power bank or battery or...? No, that's the toilet I was talking about. Oh, yeah. That does require a key, but I have managed to figure that one out myself, actually. Mm. I mean, to be fair, I'm kind of glad I don't live in there, because it sounds pretty noisy, doesn't it? Yeah. And this is your name? Has been for a while now, yeah. Has been for a while. Never figured out what the K or the P were for. Take everything and fucking leave! And this is Tiny Houses. What am I supposed to do now? Next time, we'll visit an ant colony. Ja. Så hvis du tar deg sånn en perspektiv der nede, ja. Hvis du får glasset til å sprøse opp, liksom. Ja, men jeg tør ikke å stå opp med øynene mine, ok? Men det kan gjøre at jeg kan... Oi, oi, oi. Ja, forsiktig. Ja. Klar, ferdig, nå. Nei, jo da. Nei, nå er vi ferdig med alt som er innedørs. Nå skal vi opp til hula og ta først et shot når vi løper ut og tar den åttende strek. Jeg fikk lov å slegge et speil. Og han fikk det kuleste shotet, garantert, i hele musikkvideoen, når han knuste speilet. Men, er det like kult som jeg sparket med søppeldunken? For det var jævlig fett!
tror det blir en kickass musikkvideo. Batfish gjør en strålende jobb. What do you all fucking get for doing this? They see me running. Well, here we are at the entrance into the vestibule. Det var god trening. I don't know what I'm doing. Da har du siste kitten nå. Da har du ligger der. Du vil se spillene av? Ja. That's a wrap. Good day. That's it. Oh my god! Det går det ser ut, den heiligen måten. Ja, det er flott. Ja, så er det bare alt sammen. Men kjører du bare bort for å begynne å rydde inn, rydde ut der inne, eller?